Yes, gutter og piker, velkommen til første timen av Bergen Offentlige Bibliotek sin livestream, der vi ser på første timen av et spill i samlingen. I dag skulle vi egentlig sett på Resident Evil Village, men som du sikkert ser på skjermen, er det hverken noe innboende ondskap eller landsbyer her. Vi har i stedet for valgt å gå fra Krillbytes Among the Sleep, som er det som er på skjermen foran dere. Nå skal jeg ta og lese beskrivelsen fra NFI, Norsk Filminstitutt sin side, om Among the Sleep. For dette er jo første timen av, jeg er helt ukjent med spillene, så vi får ta og se hva de sier om det. Her står det at Among the Sleep er et mørkt eventyrspill, sett fra et 2 år gammelt barns perspektiv. En natt til lyden og synet av uroens beroligende bevegelser, begynner mystiske ting å skje. Døren til rommet ditt knirker, og omrisset av en skremmende vesen kan ses i døråpningen. Spilleren blir deretter kastet hodestups inn i et grenseland mellom drøm og virkelighet. Mørke skapninger og varierte miljøer vil presentere deg for hindringer som virkelig utfordrer kreativiteten. Sitat slutt. Og dette her er da et 12-årsgrensespill, så hvis du er yngre enn 12 år, så bør du ta og snakke om voksen og se om det er i orden at du ser dette her sammen med oss. Men ja, nok om introen akkurat der. La meg ta og presentere meg selv. Jeg heter Lasse, og med meg i dag har jeg Helene. Hallo, Helene. Hallo. Er du klar til å bli skremt fra, eller er du klar til å bli så skremt som en toåring har du blitt? Det er kanskje passende. Ja. Føler du at det er der liksom din ja, skrekkegrense går, kanskje? Ja, jeg har... jeg spiller ikke mye skrekkspill. Nei. Og jeg er veldig lett å gjøre skremme med jumpscares og sånne ting. Så jeg er klar. Ja, du er klar for å... du skal se på andre bli skremt. Det er det som er greit. Vi sitter jo her i studiet på Hovedbiblioteket i dag. Planen var egentlig å slå av lyset sånn vi fikk den ekstra skumle spenningen. Men vi innså da at da ser vi ikke noe som helst hva vi driver på med. Så det får bli til neste gang. Vi får ta og finne noen mørke tepper vi kan gjemme oss under neste gang, tenker jeg. Ja, lage et fort. Ja, noe sånt. Men jeg tenker, før vi begynner her, så må vi ta våre forventninger til spillet, og hva vi vet om det. Vi kan jo begynne med deg. Jeg vet jo at du har spilt dette før, så du vil ikke spoil for mye, men hva forventninger har du til dette her i dag? Det er vanskelig, for jeg vet jo hvor spillet går hen. Men forventningen er et creepy spill som tukler litt med hodet ditt. Ok. Det er, ja. Jeg kan jo si, fordi det tok meg veldig lang tid før jeg faktisk spilte igjennom det. Mm-hmm. Og det er litt fordi at det er et skrekkspill, et horrorspill. Ja, du er jo ikke så glad i å spille i det. Men så fikk jeg vite noe om spillet. Ja. Som gjorde at jeg tok og spilte det. Ah, ja. Så det var en ekstra motivasjon som kom. Det er noe av handlingen av videre i spillet som fikk meg til å spille det da. Jeg tror nok at vi kommer nok ikke til å komme så langt i dag, men det får også da bli en opplevelse for folk hvis de vil spille dette selv. Ja, det er det jeg prøvde å tenke ut hvor langt inn du må før du begynner å få litt hint av ting. Da. Og jeg husker det ikke, for det er en stund siden, så det er fortsatt litt først... Du er litt sånn løsblindt for deg, for sånn er det jo fordi når man ser en film eller spiller et spill eller leser en bok som du ikke har lest med en stund, du husker liksom de røffe linjene, men det er alltid en haug med detaljer som faller ut. Så det er jo en del ting som har verdi å lese gjerne flere ganger. Absolutt. Ja, for en egen del, jeg kjenner jo ikke til et spill. Jeg kjenner til Krillbyte som utviklingsstudio. Jeg har hørt om spillet, men jeg har egentlig ikke sett noe promomateriale om det. Så jeg har jo lest beskrivelsen at dette her vil ha sett på et lite toårs barns perspektiv, at det skjer skumle ting i rommet eller i der områdene går rundt. Men mer enn det vet jeg ingenting, altså. Jeg ser at det er 12-årsgrense, så jeg forstår at det kan bli litt skummelt. Men ser du 12-årsgrense, så det blir jo ikke nødvendigvis så skummelt at det er uspillelig for meg. For jeg, som den tidligere, er en stor pyse når det kommer til skrekkspill. Jeg elsker det, men jeg blir livredd. Ja, men da er kanskje dette midt i blinken, da? Vi får håpe. Vi får se om jeg er like tøff som en 12-åring. Jeg kan ikke love det. Nei, ikke jeg heller. Men da tar vi og setter i gang. Altså. Hvis vi blir stille, så er det fordi det er en introsekvens som vi gjerne vil ha spillet, men jeg vet jo ingenting, så vi setter i gang. Hvis dere har hørt noe rart med lyden, eller dårlig lyd, eller hva som helst, bare si fra i chatten, så tar vi og fikser det. Håper jeg går over instruksjonene, fordi jeg er såpass. Ja, det er forresten jeg, Lasse, som styrer kontrollen i dag, så alle feil som blir gjort kan vi ikke skylde på Grim i dag. I dag er det jeg som må sitte med konsekvensene. Ja, så er det jeg som får all rosen hvis noe går bra. Her er det rett inn i psykedelia.
Det ser ut som sånn der, jeg husker ikke om du husker den da jeg var liten. Sånn, når jeg var liten, jeg husker ikke. Jeg vet ikke om du hadde en sånn. Der man kan ha en sånn der... En sånn periskop. Ja! Er det mamma nå? Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect. Det gjør veldig amerikansk ut, disse. Kan jeg gjøre noe med en... Å nei! Det var noe... Ja, ja. Hvis du vil se introen, så går det an å låne dette spillet med mitt egg. Ja, det er... Vel, du får vel en bursdagskake, og så blir du satt inn på rommet. Ja. Etterpå. Det er vel egentlig... Ah, så det er bursdagen vår? Ja, i hvert fall den moren holder på med der er å lage klart kaken. Ah. Ja, nei, for det jeg trodde der var at jeg skulle trykke to ganger X for å manipulere objektet jeg pekte på, men det var åpenbart feil. Så der ser dere barn, dere bør lese instruksjonene, spesielt hvis det står i en stor plakat på bibliotekets dører. Men ja, skal vi se, her sier det vi kan plukke opp med å trykke på R1. Ok. Det er en sånn fysiks-greie. Kanskje det du hadde kunne klart med de... Jeg liker det første personperspektivet vi har. Dette er som å se meg selv, altså. Går du som en toåring? Ja. Oi, nei. Kan jeg kaste den på en annen måte? Hei! Pew! Nice. Dette er som å se meg selv, første personperspektivet. Stakkars moren som har ryddet opp dette. jeg kan kanskje snike mye ut her. Kan jeg løfte opp den bare? Jeg tror den er litt for tål. Nei, det er litt. Hemmet av min bil. Neste gang er puten. Hei! Det er allerede nå er det jo gøy å kaste rundt på ting da. Jeg kan crouche. Da er det allerede kvalitet for det spillet. Fint vær ute i hvert fall. Det er mye finere å være ute enn det i Bergen. Vi er jo en baby, eller småbarn på 2 år. Da er det raskere å gå på alle 4 enn på alle 2, på begge 2. Ja. Jeg tror balansen er ikke helt stødig. Som sagt, dette er jo meg simulatoren da. Jeg tror det var noe med å klatre hvis du trykket X, var det? Ja, du har helt rett. Det er bra du følger med. Det er også ting som demrer for meg, jeg husker noe. Kanskje hoppe med trekanten, nei det går sånn. Kan jeg falle ut fra det? Altså, dette er hele spillet. Skal vi se, kan jeg... Toddler simulator. Ja, nei, forløpig er det charmerende. Men jeg klarer ikke å åpne denne porten. IKEA lager alt for gode løsninger. Jeg vil ut! Kan jeg kaste en blokk på den, kanskje? Eller går det der, kanskje? Jeg håper ikke. Jeg tror vi prøver denne klatreløsningen. Hei, nei. Hei! Det er litt avansert meg her. Ja, for da er det akkurat som i alt mulig sånn agentspill og sånt. Mm. Så hvis det er et piggtrådgjære, så kan du kaste et kledd over piggtråden. Og kommer det over. Ja, og så lander på puten. Kan jeg løpe? Kommer jeg til trynet nå? Bonk. Jeg beveger meg like raskt som når jeg kryper når jeg løper. Tror du jeg kan sparke den? Morsomt at han lo når man løper. Oi, trynt han. Så langt er dette her den beste 2-års-simulatoren jeg har spilt noen gang. Right one to push objects. Kan jeg dytte denne her? Kan jeg gi dem på? Tråden er litt for stor for deg. Ja, jeg må nok bli litt eldre enn 2 år, tenker jeg. Eventuelt får mamma eller pappa til hjelp. Ja. Jeg kjenner at kontrollen er ikke helt inn i muskelen min enda. Nei. Jeg må nok ha et par 100 timer til for å ta. Oi, kanskje jeg kan... En fargekombinasjon? Nei, det hjelper ikke. Kan jeg gå opp med det, kanskje? Yeah! Brukte alle 2-årigskreftene mine. Ja, ja. Det var litt skummelt, altså. Det er jo helt mørkt der. Nå, kan du dytte døren sånn? Yeah. Får ikke gå opp med denne. Å, den er en pute i veien. Ah, det var jeg som dro den bort i sted.
Og du ser også at den der indikatoren endrer seg når jeg holder fast i ting. Ja. Sånn, hvis jeg trenger å gjemme meg i et skap, så funker ikke dette her. Lengre. Nei, det har ødelagt et hjemmested. Kanskje jeg kan komme under her? Nei. Er det noe gøy oppi her? Kan jeg klatre opp? Oi, visst kan jeg det. Hei, vil jeg oppi her? Egentlig ikke. Babykål. Takk meg. Dyr. Altså, de er jo dyre i det, er det ikke? Ja, jeg tror det koster en del også. Så. Det, jeg tror ikke jeg får noe bursdagskake i dag, likevel. Nei. Hey, about me. Hvorfor lever du? Jeg tror det var bursdagskake. My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name? Toddle Bob. Not much of a talker yet, eh? Helt korrekt. Let's play a game. Ok. Jeg stoler ikke på deg, altså. Du en intruder. I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking. Det ikke en rosa elefant. Come here. Turn around and cover your eyes. Kan du gjøre det? ikke sånn. Jeg tror du trenger en share. Ja, det er mye sånn. Hva er options til den nede startknappen? Åja, så kult. Pauseknappen er jo faktisk at du holder deg for øynene. Mm. Det er jo en interessant bruk av den menymekanikken. You can look now. Ja, jeg synes det er en veldig... Det er kult. Passer når du spiller en toåring. Mm. Altså at verden stopper opp når du holder deg for øynene. Ja, det gjør det. Jeg liker det. Har du hjelpt da? Tror han har gjemt den rosa elefanten, så vi ikke vet hva det er. Stoler ikke på deg. Hvorfor får du rette meg, creepy little dude? Og her er det mye rare lyder. Er det en rosa elefant? Er det en elefant? Nei, en kanin. Ikke det? Han har mange bøker. Hva er det han leser for noe? To av det samme, to av det samme. Det er nok serier han leser. Ja, jeg tror det. Klarer ikke å... Åh, det er for høyt oppe. Men sak og sekken da. Ej! Her, han er jo en kunstner, han her. Sjekk dette her. Rett inn på kunstmuseet og kan selge det for 100 000. Åh! Oh. Er det tog? Kan jeg sette tog i gang? Hei, god. Slutt for dette. Hey, nice. Togsimulator. Du, hvor du, kan jeg dytte den? Mobbe den? Ja, det er bra. Så må ikke mobbe barn. Barn. Oi, der er han! Jeg fant den, jeg fant den! Tror jeg. Hvordan løper man? Sånn, ja. You found it! Korrekt. Kan du gjøre noe med den? Wow! Ja, kan du. Is that a music box? Does it work? Den her? Oops. That's a nice melody. Oh no. Jeg trodde jeg gikk opp i det med duel. Da hadde jeg vært i fengsel, Roy. Skal du vise meg noe? Jeg føler at han er guiden min for øyeblikket. Det er hans rolle liksom, å gi meg motivasjon. Hva er dette? Hva spørsmål er det for? 5 thirsty animals upon a dry, dry hill. We could use a drink, they sang and started to drill. Jo, med rim og greier. Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well. Det var en litt grim fortelling, da. Mm-hmm.
Da bygger jeg inn han her demonbesatte lille... Skal vi skrive gøye ting med det så? Does it run? How do you start it? Jeg trykket jo nettopp på han. Så du den shinyen på han? Indikasjonen som viser at her er noe du bør gjøre. Round and round and round. Jeg trykket på det. Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something. Vi kan gjøre det også. We need some place very dark. Jeg vet ikke om jeg stoler på deg. Altså det ansiktsuttrykket der, det er mitt akkurat nå. You're close. Se på han. Det er han, mener jeg. Nei, jeg vil heller ha han her. Han er mye kulere. Ja, det er deg. Det er meg det også, ja. Han er meg. Koser dyr hvis jeg er inn i det mørke skummelskapet. Mm-hmm. Stoler ikke på han her lille 14. It has to be darker. Shut the doors completely. Du, altså, hvis folk, alle der som er yngre, eller generelt sett alle, hvis noen forteller deg at du kommer inn i mørket og må stenge inn, stenge vekk lyset fordi ingen skal se dere, gå og snakk med en voksen med en gang. Oi, jeg har allerede betrygget meg selv, ser det ut som meg. Sånn. God, this will do nicely. Do nicely på hva? Jeg stoler ikke på deg, lille. I hope there are no monsters in here. She sees aunt. If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly. You might feel a little bit safer. Ja, men jeg stoler ikke på deg. Hvor er det lyset? Ja. Stort er det skapet. Jeg kan bruke den som lys. Nå er det ikke... We're not in Kansas anymore. Hvorfor er det blodsprattet på gulvet? Hva er det vi driver på med her, Teddy? Skal vi følge blodsporet? Jeg tenker at det er det beste. Det er ganske mørkt. Det er du som fikk meg inn her, din lille person. Jeg synes jeg så noen som blinket bort til lyset. Sulten, for jeg fikk ikke spist opp den kaken. Så der er han jo. Something's coming. Vi er jo tilbake igjen, jo. There you are. No! What are you doing in the closet? Hei, det har ikke kommet ut av. Are you playing with your new friend? Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you Bjørn today? Het? Husker du det? Jeg tror han bare heter Teddy. Men det høres veldig vanlig. I hope you had a good birthday, hun. Mommy would be very sad if you didn't. And now kan jeg ta for noe emosjonell pressuring? Kan du si? If you go to sleep now, so, let's go you can wake up early tomorrow and play with your friends. Jeg lurer på bare jeg som prosjesserer inn i spillet. Du forventer at det er et eller annet. Så. Ja, det er litt sånn som med Coraline, som liksom, det er egentlig ikke laget med skummelt, men folk, voksne tolker mye greier inn i det. Mm. Og sånn er det jo ofte generelt med skrekksjangeren, altså at de baserer på folk sine forventninger, og mye er implicit, sånn at du skal få tolke så mye som mulig for å gi det mer mening. Mm. Eller mer, du skal skremme deg selv, rett og slett. Snork. Hvorfor ble det så lyst ute? Tror du han har bursdag om sommeren, han er? Det kan gå til. Du har i hvert fall veldig lyst ut. Eventuelt, han er jo en unge. De blir lagt veldig tidlig på dagen. Ja da. To år, så... Men jeg tror ikke det er desember i hvert fall. Nei.
Oi, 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 buff. Døren åpen. Jeg har noen teddyer min her som jeg ikke stoler på. Det går fint. Nei, hvor går du, Teddy? Så jeg sa at han var demonbesatt. Ser du? Teddy er noen ondskapen selv. Hva? Sengen min flyr. Det er jo litt kult, da. Dunk. Nå skal jeg kaste meg ut! Hei, det er frekt. Sengen er veltet. Ja. Business as usual, tenker jeg. Er det noe secrets bak her? Ja, jeg vet hvor spillet skal gå. Jeg synes han så litt creepy ut, den der gyngehesten i vinkel, men det ser ut som en rar sånn der skikkelse. Ja. Ja, jeg var på sånn. Ta med meg puten, jeg har ikke Teddy igjen. Har ikke lyst her i sted? Jo. Jeg ombestemte meg, jeg vil ikke ut hit. Hvor er det som skal pike rundt? Hva er det her? Skummelt rødt lys. Og så så de lysene ut som øyne. Ja, jeg synes også den. Jeg vet ikke om det er hjelp. Åh, kanskje jeg kan åpne dørene, sier dette. For det som er typisk i skrekkspill er jo at altså, siden de ikke har vanlig plattformproblemløsning eller action-skytesekvenser, fight-sekvenser, så for å ha noe gameplay som driver annet, at det ikke bare skal være en walking simulator, så er det ofte at det er en av type sånne puzzle-elementer som gjør at du fremdeles føler at du gjør noe i tillegg til å oppleve en greie. For dette er jo en klassisk sånn liten puzzle. Er det noe som banker på? Gikk ut døra her, kanskje. Vaskemaskinen. Ok, jeg tar ut stikkontakten. Jeg tror at det er Teddy som blir vasket. Han holdt på å drukne, stakkars. Something's not right. We need to find your mother. Your mother. Your mother. Jeg bare blir her, jeg, resten av tiden. Med en våt teddybjørn. Ja, det er jo litt nasty, da. Ja. Tenkte på det. Han kan ikke være noen god å holde på nå. Skal vi hjemme oss her inne? Dette her er jo klassiske sånne hjemmesing-rom i overspillet. Der du kan kikke på hva som skjer. Ja, om det er Resident Evil, Alien Isolation, eller hva, det er alltid skap å gjemme seg i. Det ser ut som det er en sulten kattepus her. Mm-hmm. Oi, var det noe jeg kunne ta på? Ta og kose litt med han her. Kjør med meg. Hva er det? Der. Skal jeg gå ned trappen? De voksne må nå være i første etasjen. Her får jeg ikke lov. Jo, da, hvis jeg ser det.
Det er ikke mye til barnegrinn og barnekanal. Vi må være veldig kvitt. Du vet ikke hva som kan være løsning. Hvordan er vi stille da? Bare går vi vanlig? Ikke løpe, kanskje? Eller går det raskere hvis jeg... Nei, da, hvis jeg er på alle fire, så... Jeg liker at det er sånn der lenemekanikk. Ja. Er det den rosa... Nei, hvorfor du? Den falt tungt. Klask, så jeg har fylt... Ja, for det er jo sånn der... sånn der beanie-bag-aktig leker. Ja, de bar nærde marsj. Du er... Her kan jeg skal snakke inn. Har du begynt å få kontrollerne inn? Ja, nå er... Altså, ja. Du begynner med, for det logiske er jo at du... Jeg tenker at crouching burde at access stand på rundning, men det er det ikke, så det er de to jeg merker at jeg bytter rundt. Ja. Men de andre knappene har jeg litt kontroll på. Ja. Så 100% intuitivt er det ikke, men... Ja, jeg hørte vi en skumme lyd, men helt... det er ikke så galt at det er ikke noe som fingrene kommer til seg inn i. Nei, det er... Der var det noe. Skugge i mørket. For det virker som det er en... Altså, det er mye knapper til forskjellige ting, da. Det kan kanskje være litt vanskelig for noen å holde styr på. Det er veldig mye forskjellig. Det er sant. Vi gikk under sofaen. Det var ikke noe veldig. Jeg tenkte å gå opp på sofaen. Der. Men de er også flinke til å høre jo lyd på, så det er veldig sånn stemningsfullt. Mm. Intens ambiens. Ja. Men det er jo noe du kan jo høre det bare på startsiden, håper jeg, altså ja, den lyden som ja, går på menyen der. Det er mye tid brukt på å lage stemningen. Mm, du hører hjerteslagene. Mm. Det er sikkert ikke barna sin hjerteslag, men det er mer for å liksom gi deg. Altså det er jo en typisk ting brukt. Hva er det for en kamer? Ninja. Mmm, det er kult. Ta med etter den. Bye! Kan jeg trykke på av til den? Nå kan kanskje... Åh, sjekk det ut til den. Er det noe vi kan begynne å få et hint på hva... årshundre det er fra? Hvis det er filmer, så ser det ut som VHS. Ja, men film, altså er dette, dette er jo en CRT-TV, da setter jeg på 90-tallet eller 80-tallet, tenker jeg. Det er jo i hvert fall ikke... Altså, med mindre de er glad i CRT-TV. For all det. Skal vi se, klar, speaking of årstid, klarer vi å finne ut av det? Det er i hvert fall ikke løv på trærne. Så det er i alle fall høst, tenker jeg. Fullmåned, ja. Ja, kanskje høst, ja. It is at night and the moon is up. And the moon is up, beklager. Det var en referanse til dere som er gamle, forresten. Gratulerer. Tok du den, så er du født mellom da og da. Ja, da, da. Du er... Ja. Du er noe gammel. Oi, epler. Nice. Wow. Knuser du det? Det er en banana. Hvorfor... Jeg har bare knust... Nå har jeg en pistol. Bananapistol. Åh, jeg kan klatre opp her, tror du det er sikkert det? For unger som klatrer på kjøkkenbenken, er allting god i det. Jeg får hvis det er en sånn steikeøy, eller noe. Ups, skal jeg knuse noe? Åh, oh, nå hørte monsters. Hei, inn i ovnen, unge. Just like mama ordered. Eller er det oppvaskmaskin? Ja, det er det. Altså, det er fortsatt ikke bra for toåringen å komme inn dit. Nei, men, på ingen måte. Nytt gjemmeste. Hva er det som er her for noe? Her er en typisk flaske. Så det lager masse lyd i hvert fall. Fint at jeg ikke er her på et stealth mission her nå. Au. Ja, men nevn litt hvem som hører deg. Ja.
Oi, oh, det er kaken! Nice. Vant du kaken din? Ikke til frokost. Hva står her? Ost, ikke frokost. Nice. Alt dette er ost. Hva heter det? Jeg vil ha ost. Nei, jeg kan spise den. Kanskje jeg kan... Nei, det kan jeg ikke. Den er meg ost. En støtteost. Den osten skal hjelpe meg, og kanskje jeg kan bygge en plattform med ost. Da går jeg opp dit. Jeg må sikkert finne en stol. Hæ? Den er feit oppe. Så jeg finner meg en stol. Der borte har vi en stol, så jeg kanskje kan dytte bort. Jeg bruker alle toåringsmuskler, men nei, jeg klarte ikke. Kan det at du var i feil vinkel eller noe? Ja, jeg tror at den hengte seg bort, dunket seg bort i bordbeinet der. Gitt det, ja. Alle toåringsmusklene mine. Jeg vil jo at proporsjonalt i forhold til kroppen sin, så er toåringer mer sterke enn de vanlige voksne menneskene. Det er for meg. For altså, siden kroppen er så mindre utviklet, så er det sikkert mindre utviklet resten av kroppen, så er sikkert musklene mye sterkere enn det relativt resten av kroppen. Det gjetter jeg i hvert fall. Men om det er sant eller ikke, får du spørre din biologilærer. Skal vi se. Hei! Hvor støtter osten min? Han er under stolen der, eller sånt. Da er det bein. Så du ut i bein, men det er jo ikke menneskebein. En jakke. Ja, yeah, ekle lyder her. Det ser ut som noen på skoene mine. Daddy's got some sweet new kicks. Quick save it, hey. Nå må det skje noe. Jeg tror det er et bilde. Å, det er jeg og mamma. Nice. Kommer det hjertebank igjen? Jeg koser med Teddy. Det ser ikke ut som det hjelper, for han sa jo at hvis du synes det er skummelt, så kan du kose på meg. Men det ser ikke ut som det hjelper med hjertebanken. Du ser at det påvirker synet, at du ikke ser så langt, men det blir jo lyst akkurat her. Ja. Hva er det, monster? Skal du ha støtteosten med meg? Oi! Her er lyn og torden. Skal vi se, er det noe å finne? Bøker. Disse er litt kulere enn jeg så på sommeren. Volum 1, volum 2, volum 3. Du bøker, bøker. Sikkert okkult. Okkulte hemmeligheter. Har de nettopp flyttet inn i dette huset eller noe? Det er for mye bokser overalt. Ja. Her var det mørkt. Dun, dun, dun. Ja, nå stiger spenningen. Hører musikken bygger opp til noe. Kan hjemme meg under IKEA med den. Klarer jeg å slå seg nå? Hette mammaen kanskje? Det er i hvert fall en skikkelse i sengen der borte. Skape hennes eller noe sånt. Ups. Kanskje jeg kan klatre opp på den her? Videre opp. For toåringer som klatrer opp alle møbler, det er sånn som skjer. Det er derfor du må barnesikre hjemmet ditt. Noe hun, mammaen her, åpenbart ikke har gjort. Opptatt med å lage bursdagsfest. Det er ikke bra, det er ikke bra. Er dette her noe du kan gjøre med? Det er et speil der, et maleri. Malingsbanen eller noe. Det er blomsterpotter. Har vi noen jakker? Hun har walk-in closet, altså. Det er nice. Ikke verst. Den dør.
Nå ble det veldig lydet her plutselig. Nå skal du opp til dørhåndtaket. Kan jeg kanskje trekke det selv langt nok ut? Er det Norge? Ja, der! Ja, da når jeg sikkert der oppe. Ja, sikkert. Ah, I see, I see. Så langt er det veldig intuitive puzzles. Ja. Selv om, så klart, for toåring meg, så er det ikke så lett. Ja, men det er en annen sak. Ja. Men ligger mamma i sengen? Eller er det noen andre? Dun, dun, dun. In it, mommy, it's a goo. Det er ingenting der. Uh-oh. Vi er med oss. Å nei, døren er stengt. Da må vi finne ut hvem som banker på. Hun, ja, altså, jeg skal ikke påstå at hun er den eneste som bare slenger gleden sin på gulvet, så det noe greit. Men da har ikke hun noen møbler om å slenge tingene sine på. Jeg hører noe synging et eller annet sted. Som kan ikke være for langt unna. Hun er sikkert på do, tenker jeg. Skal vi hjemme oss? For sikkerhets skyld. Så, da kan monster bare komme. Så kan vi kose med teddybjørn. Skal vi ikke lukke døren nok? Det går ikke an å lukke den her. Sånn. Yttertøy i skapet, ok. Soveromskapet var bare en gang. Jeg går opp til døren og taket. Nei. Klarer ikke å åpne. Snikker meg. Dette ser ikke bra ut. Mamma har vært og tatt livet av middagen. Det er noe litt usympatisk hun da. Oi, han slags apparat. Hva er det for noe? Tom er ned i veien. Vanskelig å se. Kanskje grep i taket, ja. Ja, men jeg vet ikke om vi får se det når jeg plukker det opp, så jeg vil helst se på det før jeg plukker det. Det er ganske ekspresjonistisk. Hvis du går inn på denne menyen, ja. Så da... Nei, det ser ikke ut som det er noe... Nei. Sånn collection man kan se. Men det er jo bra, hvis spillet blir for skummelt, så kan man alltid bare trykke på start sånn som dette her. Pow! Mm. Så kanskje monster ser det. Jeg vet ikke om det blir blinkende rødt lys. Eller er det bare bak en jakke eller noe? Åja, nå er jeg tilbake. Her var jeg kom inn i sted. Så jeg er inne på kjøkkenet nå. Nei, det er jo det ikke. Jo, det er jeg. Oi. Er hun i kjøleskapet? Åh, hun har satt osten. Hvor støtte osten min? Her har støtte osten min. Det har jeg gjort med meg. Kom hit, støtte ost. Åh, klokken ringer. Det var noe skummelt her borte. Men jeg var opptatt med å se at det kom på søttosen min av. Kom hit, søttost. Søttosen reddet deg. Ja, det var den som gjorde at jeg sånn alltid. Nei, de satt av TV-en. Nice. Det er derfor hun ikke var i sengen. Hvor er hun nå? Hvor er hvem hvor? På søttosen, ja. Det er en søttebok i stedet for. Det er noe som beveger seg der. Et speil. En portal til underverden. Altså, jeg vet ikke hva du har i kjelleren din, men dette her har jeg. Let's go! Oh, what is this? Helt enig. Det var litt kult da. Sånn der... tiden... Can you see your reflection? Jeg
på min hukommelse nå. It's her, but it seems more like a memory. Oi, der ja. Nå fikk du inn. Ah, nei, men det er kun den ene dingsen. Vi har ikke noe annet så langt. Hvorfor har du smykket til moren? For jeg fant i hukommelsen min. Ja. Business as usual. Det der, jeg finner alle gems-nobblingene mitt. Skal vi inn i doen? Nei. Jeg tror ikke vi også. Hva er dette på et sted? Noen rørende greier. Vi er kjelleren, antar jeg. Her var det ganske shiny, da. Det er jo trollemor så de, som sangen hun synger, så kanskje vi skal ned til troll. Kanskje det. Dette er jo messinger. Nice. Vi er Mario, det er det som er konklusjonen. Ja. Nå rister kontrollen mens vi fikk den her da. Er du alright? Hei. Står det noe her? Xrofemk. Jeg vet ikke hva det er. Skal jeg kose litt med han? Jeg forslår. Nei, jeg tror han går nå. Hva, så du han? Det skygger meg. Å, han her. Hello. ØH2. A playhouse? What's that doing here? Ja, hva gjør det her? Og hvor er vi igjen? Vi er nok i kjelleren. Helt i kjelleren. Kjelleren til kjelleren. Is it locked? I might be able to open it from the inside. If you help me up. Skal jeg sparke deg gjennom her, sier jeg. Plukker den opp her på. Så. Ja, kom igjen. Whoa, look at this place. Sweet. Listen. Skal jeg plukke opp den? There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. There must be a way to open it. It seems like these are connected somehow. Vi kan snakke om mekanikken her. Jeg skal putte noe inn i her. Så åpner døren seg. Jeg skal bruke disse her. Maybe it requires some sort of key. Is there anything we can use? Nei, jeg vil ikke gi fra meg blingen min. Ser som du må. Og som jeg endelig hadde fått nok penger til å kjøpe meg en egen hybe. Hvordan bruker man det? Sånn. Skal vi lukke døren? Punk. Så snu den her. Og vi må snu manuelt, det er kult. Det er ikke bare liksom trykker du. Gjøre bevegelsen. Hva happened? Why didn't it open? Å, mange trenger flere ting, altså. Let's find a way to open it på norsk. Endrer døren seg, eller var den sånn hele veien? Det ser ikke helt sunt ut. Da putter jeg den inn i. Nei, nå får jeg ikke lov til å åpne. Har du noe å si, dukke? Nei, leke. Må vi ta en sted, kanskje? Så langt føler jeg at retningen spillet gir deg rimelig. Altså, jeg går ikke rundt og lurer på hvor jeg skal. Nei. Men jeg føler likevel at det er det plass til å utforske selv om jeg egentlig ikke har gjort noe. Så det er jo litt kult. Ja. Så er det noe kult.
What did you find? Hmm. It's rather small, but it looks like my paws might not fit. Fallen, huh? Aha! It's a button! Hey! That's it! It seems like the memory you share with her unlocked the door. Maybe... if we can find more memories like this, it might bring us to her. Gi minner for gi minner for å få ønskens oppfylt. Hva er dette, den uendelige historien? And to be honest, it scares me a bit. But don't worry, I'll do my best to keep you safe. Pick me up whenever you're ready to go. Fortsatt. Du venter på en... Ja, jeg forventer at han er det han som er the real villain. Dolk i ryggen. Ja, det kan jeg love deg. Vi ser, what is this next hell? Men det er, de har rimelig store kjeller i dette huset, altså. Ja, det er ingen ende tar. Masse barneleker. Skulle hun lage en gøy lyd? Well, this doesn't look too bad. I hope the memory is close by. Det var ikke veldig overbevisende. Nei, da når han sier sånn, så vet du at det er mye skummelt som kan skje. Mm-hmm. Oh, selvlysende planter. Mm. De må koste mye. Oi, en dings, en ugle. Jeg tror jeg løste en puzzle med duer. Det jeg tror jeg jo. Fordi jeg hadde det der klassiske Skyrim-instinktet med at er det noen som ligger der som må plukke det opp? Jeg ser jo at godeste nei-gutten sier at han ikke har lyd på, men han er godt fornøyd med så langt. Det er hyggelig å høre, Grim. Og her står det at Grim er en første gang inn i seer-chatter. Over der. Jeg har ikke lyst til å snakke der. Det ser ut som en annen memory across that bridge. Oi. Hvor er han lyset mot? Nei, jeg går ikke an å gå inn. Kan jeg jogge? Ja, det kan jeg jogge. Nå har ikke vært skummelt på en stund, så nå føler jeg at de bygger opp det. Det er litt sånn puzzle-sekvens. Enda en ugle. Åja, jeg kan. Åja, jeg har to ugler. Jeg trenger sikkert mange flere ugler enn deg. Det ser sånn ut. Jeg skal prøve å gå på den, men det gikk ikke. Grunnen på lekeplassen samler ugler. Åh, trynta. Her er vi nødvendig. Her. Oh no. Stengte meg inn. Det var rimelig umoralsk av det, altså. Skjer det her ute? Nå kommer militæret for å rekruttere oss. Nå er vi et nytt sted. We should be careful. Oi, det har blitt skummelt. Sceneskift er jo ofte skummelt. Ja, oi, det er jo Cthulhu-bord der oppe, jo. Du ser tentaklene. Men altså, jeg vet ikke hvor lett det er å snikke seg rundt når det skjer. Lyset lyser opp når vi er nær. Det er derfor vi må være veldig forsiktige, fordi det er Cthulhu... Han ser deg uansett hvor det er. Sand nok. Ja, nei, det var bare en dings.
Altså, det er ikke så lett å gjemme seg når blomsten lyser opp når jeg beveger meg, da. For å være helt ærlig. Av og til at jeg henger meg opp på objekten. Å, jeg kan flytte den. Bruke alle mine toåringsmuskler. Og under mine hjertebanken her. Nei, for det er jo en greie i Amnesia The Dark Descent. Med at, har du spilt det? Nei. Nei, fordi da blir karakteren en veldig nervøs når han er ute for skumle ting som skjer. Ah. Og det begynner å hakke tenner og se hallucinasjoner og sånt. Og da er en av måten som han kan få til å slappe av, det at han lyser opp et lys for seg selv. Ah. Eller er i nærheten av lys. Men da kan også monsterene se han i dette. Ja. Men liksom, du hører liksom at hjertet hans begynner å slå rask, og han begynner å hakke tenner og sånt, og begynner å bli veldig nervøs. Ja. Så det er jo en utrolig kul indikasjon på ting som skjer i spillet. Oi, her er det høll i bakken. Ja. Jeg har sett noe lignende, typ at du mister sanity jo lengre inn du kommer. Ja. Og så kan du gjøre noe for at sanityen skal stabilisere seg, men da da er du også lettere å finne. Ja. This place creeps me out. I hope your mother is okay. Jeg tror du har et unhealthy forhold til moren min, Daddy. Åh, oh, fikk ikke han den skulle ta. Åh. Oh. Åh! Oh. Well, death counter end. Ja. Så det var ikke meningen skulle falle ned der, altså? Nei. Og der ser du, konklusjonen er at det store monster i spill ofte er deg selv. Skal vi se hvor jeg... Ok, jeg skal følge med på beina da. Det er vel det som er moralen her. Prøv å ikke falle ned i det hølet som et eller annet sted der. Var det hølet her jeg falt ned i sikkert? Jeg tror det. Ja. Ja, for jeg så den uglen som bare gikk rett på. Så da må vi gå rundt på en eller annen måte. Ja, det her, altså disse pøslene her er litt for vanskelige for Tore og meg, altså. Nei. Du må litt til. Så kommer du ut på en liten sånn gange. Ja, det spiller for vanskelig for meg. The Golden Binky. Den som sender meg tilbake inn i livet. Nei, det er tydelig at jeg ikke burde speedrun med dette spillet. Oh, Anders Dark. Det er sikkert sånne collect-bonus-greier for å samle det. For dere som er opptatt med 100% til spill, det er sikkert det der en viktig del av opplevelsen. Mm. Så langt har vi ikke fått noen trofé-pop-ups, så enten er det fordi jeg er veldig dårlig og vi ikke kommer særlig langt, eller så er det fordi det ikke er troféer i spillet. Det vet jeg ikke. Oh, der ja. Er det du som hoster, eller er det i spillet? Det er meg. Ok. Nei, for lydkvaliteten er jo veldig god da. Så det kunne gjerne vært virkeligheten. Nei, det er jo noe jeg husker at jeg tenkte når jeg spilte det første gangen, og jeg igjen tenker noe. Lyden i dette spillet er veldig god. Men jeg føler at de som klarer å lage skikkelig gode sånn, spill som er mye suspense eller skumle og sånne ting, det er lyden. Det er nett så viktig som veldig mye annet. Ja, så lyden har veldig mye for å si på atmosfæren, tenker jeg. Mm. Og lyden går jo rett inn i følelsesenteret på mennesket, i motsatt til altså det du ser, prosesserer man på en annen måte. Ja, det er jo samme sånn, det trikset med å skru av lyden når du ser på en skrekkfilm, for eksempel. Ja, det forsvinner jo utrolig mye av spenningen. Ja. Det er sikkert opp her vi skal, på den der greia. Ja. Er det der vi kom fra? Ja, for det der ser ut som sånne minnedings. Ja, nei, jeg tror det skal. Men det er sikkert der vi trenger alle uglene for å komme opp, da. Det er det sikkert, ja. Så da er vi nødt til å få 3,5 millioner ugler til. Det er vel cirka nøyaktig så mange treier. Samtidig så... Oi, den disse. Dette er en grav. Det er jo bare så grimt. Nei, det var han der til museerne. Jeg tror vi egentlig formulerer seg på soverommet. Siden der var det en sånn gyngehest. Nei, dette er bare en lekeplass, tror jeg. Ja. Kan vi gynge på den? Det er jo i beskrivelsen på spillet også. Dette er jo... Ja, vi vet jo ikke hva som er virkelig eller ikke. Nei, det er jo delvis i drømmeverden til barna. Påstår de, virkeligheten er jo at alt 100% virkelig. Ja. Så om vi faktisk er ute nå,
eller ikke. Det er jo det som er store spørsmål. Ja, vi bare drømmer det. Men jeg tror nok at det er 100% virkelig. Eller om det er bare fortsatt inne på soverommet, og ting bare er blitt endret seg. Nå er jeg litt totalt turned around. Og her er jeg fant av første uglementet. Ja, ok, da vet jeg hvor jeg er i hvert fall. Ikke at jeg vet hvor jeg skal gå, for nå følte jeg at spillet begynte å bli litt sånn uklart på hvor man egentlig skal. Jeg vet jo målet, jeg kom meg opp i den der dingsen, men jeg vet jo ikke hvordan jeg gjør det. Jeg tenker det lureste jeg kan gjøre er å bare komme meg bort til den igjen, så jeg kan plassere den med bindingen på henne, og se om det gjør noe her fremme. Det er en bind som triller, da. Fotball, nice. Men jeg er nok ikke en kommende fotballspiller her. Her var jeg fant den ene uglen. Ja, for det var nå Teddy sa at vi måtte være forsiktig. Det er ikke et minimum på dette spillet. Jeg tror det er litt av poenget. Du er en toåring som går seg vill. Ja, her har vi denne ugledingsen, tror jeg. Ah. Ja, se der. Kan jeg så? Er det to allerede? Nice! Kanskje du finner to av gangen, for du fant to i sted også. Det kan virke som nett, da er det jo ikke så uoverkommelig. Vi ser om vi finner en ny vei jeg kan gå nå. For jeg må jo typisk opp på det tårnet der for å kunne klare å komme meg videre, ser jeg. Jeg tror ikke jeg skal opp ut for det. Ja, for her kan jeg ikke gå oppå i det hele tatt. Jo, det kan jeg. Never mind. Hjelper dette her. Ja, for nå er den ikke tung nok. Ja, det er sikkert det. For det er ikke nok ugler. Jeg tror det er det som er kluet. Men hadde jeg vært en elite speedrunner, så hadde jeg sikkert funnet ut en måte å komme rundt dette. Da må det være noe inni her, tenker jeg. At det er en, at alle uglene der inne, at det er en ugle til ligger seg for under. Det er nok gjerne det. Prøv å gå denne veien denne gangen. Er det der noe som henger? Kanskje det er ugler som henger der oppe? Oppe med Cthulhu? For alle vet at Cthulhu er jo glad i ugler. Nei, dette er her jeg kom fra. Ja, der er denne spinner. Ok, nå begynner jeg å få liksom et sånt mentalt kart over hvordan det ser ut. Nå ser jeg at vi begynner å nærme oss klokken 3. Men jeg tenker at vi må fortsette til vi finner denne uglen, altså. Så lenge det ikke tar veldig lang tid. Sitter en halvtime senere. Men det er jo verdt å si, det er et absolutt engasjerende spill, og det holder god stemning. Så det er absolutt gøy å drive på det. Også det at det er liksom i perspektivet til lite barn, og at nå liksom er det skumle i begynnelsen tatt og veide av med liksom bare liksom mysterieleiting. Det hjelper jo å lette på stemningen. Hva er dette nå? Hvorfor er det et lik oppe på en stein? Det var en stein. Hvordan skal jeg klare å få vekk den steinen? Jeg tror det er noe som er festet i et tau rett over der. Den der dekket der. Ja, hvorfor det er til å falle ned på en eller annen måte? Ja. Klarer du å klatre opp i treet? God idé. Oi, nå har den begynt å disse helt uprovosert. Creepy. Nei, det betyr at noen har det gøy som ikke er med. Da er jeg misunnelig. Ingen måte å komme opp. Nei, ikke på denne vinkel, tror jeg. Enten det, eller så er jeg på noob. Da prøver jeg en annen vinkel. Kanskje jeg må komme opp fra en annen sted. Nå er jeg Indiana Jones. Jeg føler ikke at jeg har noen tidspress da. Så det er ikke den vanlige at oi, plutselig det er at man skal snike seg nærmere deg eller noe som man gjerne har i skrekkfilm. I spill, mener jeg.
Jeg føler liksom at jeg har den tiden jeg trenger til, den tiden jeg ønsker til å løse disse puzzlene. Ja. Det betyr ikke at de letter. I alle fall ikke for to år gamle meg selv. Kanskje jeg burde bruke alle kroppsbevegelsene jeg har. Det er vanskelig å se. Dette her er sikkert også noe som kunne blitt gjort lettere ved å øke gammaen på spillet, sånn at de kan se litt mer enn jeg gjør. Men det er jo juks. Her var den, ja. Kanskje jeg skal opp på den stubben her. Jeg ser ikke hvordan det skal hjelpe. Nå klarer du kanskje å ta tak. Det er jeg. Det var ikke mye kraft. Det var all den Torie meg hadde av kraft, ok? Hei! Det er jeg. Da, na, na, na. Så det er jeg. Det var bare en der. Er det bare en? Eller? Ja. Ja. Da er det en tur å finne. Kan jeg leke med den her? Klippet inn igjen, nice. Da er det en ugle til å gå, tror jeg. Hvor har vi ikke vært her så langt? Nede her, kanskje? Skummel lyd. Jeg føler at jeg får liksom ikke noen indikatorer på hvor jeg har vært eller hvor jeg skal. Nei. Jeg føler at det tårnet der nå burde kommet meg opp i, altså. Nei, rusjebanen. Ja, bare fordi det er en playpiece. Kanskje det er noe andre veien? Ja, for jeg tror jeg prøvde å komme opp andre veien, men det gikk ikke. Denne gangen klarte det. Ikke at noen er sånn verdi, men ofte er leken verdien i seg selv. Det er sant. Her begynte kontrollen min å riste. Har jeg vært denne veien, må jeg tro? Det er jo et veldig fint appellerende lys der, da. Kanskje lyset er en indikator? Ja, kanskje det. For ofte er jo spildesignere flinke til å sette ut visuelle hint til deg på hva du skal gjøre i puzzle-situasjoner. Men ikke alle er like flinke til det, og ikke alle er like flinke til å oppfatte hintene. Men her har vi allerede vært, for det er her vi kom ut. Ja. Det er ikke noe videre der. Stå og sjekke. Ja, for her er det jo bort til den der. Det er bare et gjære, så det hjelper meg ikke. Jeg har ikke tenkt å falle ut i avgrunnen. Kan jeg bare gå og levere den uglen jeg har, da? Se om det hjelper. Men jeg forventer at jeg trenger to til. Nei, en til. Ja, altså. Ja. Siden jeg mangler to i monteringen. Ja. Bunk. Det er ikke noen mulighet til å komme der, hvor det gjæret var i det området der. Der jeg kom fra? Det kan ikke gå tilbake, ja. Eller tenker du her inne? Nei, der hvor du var nå, der var du et gjære. Ja, og kom gjennom gjæret et eller annet senere. Ja. Jeg kan ta og gå bort og se etterpå. Med mindre det skjer noe spennende nå. Hei, ugler. Det er en ugle minus. Da skal jeg ta og gå og se om jeg finner noe lurer. For jeg forventer, altså, jeg har jo funnet alle de andre uglene utenom den på den spinnedingsen, inne på lekeplassen, tror jeg. Så jeg forventer jo at resten av uglene også er inne på lekeplassen. Det er det, det er det jeg føler at spillet har fortalt meg. Men det kan jo være utilsiktet at det var ikke det spillet ønsket å fortelle meg. Inni dette kottet her fant jeg også en, gjør ikke jeg? Ja, så det var jo også utenfor, så kanskje det bare er jeg som... Kanskje det er jeg som tolker for mye her.
Hva er det? Da var man steiner, var man. Altså, det er jo et interaktivt objekt. Da burde man interagere med det og finne ut hva det er for noe. Ja, ja. Kanskje de lampene indikerer på at det er en sånn greie der. For da allerede den som var der borte, det var jo den hulen vi var i. Det blinkende lyset tror jeg var... Jeg kan ikke sjekke den, vi tar og sjekke den. For jeg tror den som er til venstre der var... Der er det to lamper. Sjekker vi etter blinkende først. Nei, for det var denne her kisten. Ja, okay, men da er det de lysene, tenker jeg, indikerer hvor de er. Ja, for du kommer ikke noe lengre enn noe sted der borte med det blinkende lyset. Nei, jeg tror det kunne være den kisten, og så var det... Jeg husker ikke annet som var der. Men nå tar vi sjekke her. Er det to lamper? Så da forventer jeg at det er to. At vi kunne fått den ene. Hva er det der for noe? Har vi kanskje allerede hentet en ugle? Kanskje stor nugle? Ja, for der er jo den der snurretingen, ikke det? Nei, det er det ikke. Nei. Jo, for dette her er den snurretingen. Ja. Her har vi allerede plukket det. Nei, der er det en ugle til. Hæ? Så det er en annen snurreting, eventuelt, så... Tja. Det kan jo hende. Men nå har vi i hvert fall alle uglene. Ja, så får vi se om vi overlever turen til... til... Dings. Skummelt! Noen som ikke vil skal leke etter min. Nå kommer hjertebanken. Noen burde ikke glemt hjertemedisin sin. Ser vi noe spennende? Bare at de vil at de skal være litt nervøse. Eller er det det betyr? Kanskje som Grim snakket tidligere at Mike Myers har stått der og sett på deg i 15 sekunder. Da skal vi se om han er sterk nok. Hei, nice. Se der, ja. Da har vi fått framgang. Og noen med veldig dårlige magen her, nei. Da kommer vi opp i hukommelsen vår igjen. Hvis jeg finner den rette veien. Og et lite avhukke der. Ja, ja. Det er som vi er inne i et lite trehus. Kan vi se et monster nedi her nå som vi har klatret opp? Ingenting så langt. Her er uglene. Nice. Jeg ser mer. Har dere chillet på fritiden? Og en sykkel. Jeg tror det er litt for stor for deg. Nei! Må ikke undervurdere to år gamle meg, altså. Ok, greit. Jeg skal ta og gå der jeg er mest stødig. Oi, inn i drømmen. All right, then. One more time. But that's it. Bilde. Oh, finally. We must be getting closer. Oh, dette er xylofonen vi går over. Det er veldig kult da. Trehus med enda en sånn av dings.
Så blir det videre inn i avgrunnen. Nede i kjelleren igjen. Nede i kjelleren. Men der, gutter og piker, tenker at vi må slutte for i dag. For dette er et spill som er veldig drivende gøy, men nå har vi sett på første timen, så nå må vi egentlig gi oss, altså. Vi kan se hva vi ser her. Vi kommer ut et ganske likt sted. We made it back. Samme sted, sier han. Hva betyr det? Dun, dun, dun. Det får dere vite når dere låner spillet selv. Yes, da kan vi ta. Hva er din opplevelse har vært så langt i dag? Hva tenker du, Helene? Har dette vært som du forventet? Du har jo spilt det før, men det er jo kanskje en liten stund siden. Det er en liten stund siden. Og det jeg ble påminnet på er at det er lengre inn i spillet hvor du får mer og mer hint til hva som skjer videre da. Ja, så langt har vi jo ikke fått noe inntrykk av hva historien egentlig er. Det er bare en liten unge som beveger seg i drømmeverden og leter etter mammaen sin. Ja. Men det fyller jo opp den forventningen når du plukker opp spillet da. Ja. At dette her er et litt sånn creepy spill da. Mm-hmm. Men ville du si at altså, vi så vidt har... Altså, vi har ikke kommet i gang med hva som er selve historien enda? Mm. Ja, ok. Så da er det mye vi kan ta og se frem til og glede oss til hvis man spiller et spill. Ja, det er jo en... For litt av det, for å ikke avsløre for mye, men avsløre litt mer, ja. Så er jo det vi spiller, det er jo denne toåringens perspektiv på at den våkner opp på natten. Og da hvordan et barn sitt da kan oppleve når ting ikke er helt som det pleier, for han er ikke vant til å være våken om natten og litt sånt da. Og så får du vite etter hvert, og da de tegningene for eksempel blir mer og mer, viser jo da. Så de er jo, jeg vet ikke om de er, så det er derfor jeg ble litt usikker at du ikke kan se på de ettertid, for de viser deg jo lengre inn i spillet du kommer, så får du mer og mer hint på hva det er som skjer her. Ja, det var det jeg forventet at tegningene skulle ha en sånn type progresjon som gikk mer og mer forstyrrende etter hvert. Ja, så de er det. De viser mer og mer. Så vi har bare skrapt overflaten på hva historien egentlig er da. Ja, men det høres spennende ut. Jeg hadde jo egentlig ingen forventninger, for jeg visste veldig lite om dette. Og jeg tenkte at siden dette er fra perspektivet til en toåring, det kan enda være creepy 12-årsgrense, ikke nødvendigvis. Men så langt har det vært veldig bra, så det har holdt god spenning, det har holdt god flyt, vi har jo så vidt begynt da, men, hva var det jeg tenkte? Måten han driver deg frem på i spillet, altså som sagt, den flyten på det, er veldig, veldig god. Mm. Så det er ikke sånn du går rundt og lurer på hva som skjer. Nå var på den siste seksjonen, så jeg gikk rundt i den der, lekeplassen, så ble jeg litt sånn irritert, hvor skal jeg, fordi det var vanskelig å se, for det var veldig mørkt, og jeg følte jeg ikke hadde noen visuelle indikatorer. Yeah. Fordi jeg var litt sånn forvirret hvor jeg var. Yeah. Men det er jo kanskje også en del av opplevelsen, så var det jo det, altså de lysene fra taket, viste jo hvor jeg skulle egentlig. Yeah. Men det jeg ville foretrukke akkurat der, var jo så glad at lysene hadde slått seg av der jeg hadde vært, for å liksom gi en tydeligere indikator. Mm. Så jeg følte meg akkurat litt lost akkurat der, men igjen, det er jo en personlige fortolkninger av mekanikker. Ja, for det er litt sånn, når du begynner å gå ut og sove rom og sånne ting, så han leder jo deg egentlig ikke til der hvor du finner teddyen, for eksempel. Men du naturlig finner veien dit, uten at du blir tvunget til at den eneste veien du kan gå, på en måte. Du kan bevege deg rundt. Ja, for det gir deg liksom en sandbox du kan leke i, veldig passende for en toåring, og barn over to, og det mener jeg også voksne. Poenget mitt var at du har den innrammet opplevelsen, så du kan leke rundt som... beklager. Du kan leke rundt så mye som du vil, men på et eller annet tidspunkt så vil du alltid komme over den løsningen, uten at det nødvendigvis tar for lang tid, fordi den sandbox-opplevelsen din er begrenset innenfor disse rammene. Ja. Så jeg gikk rundt og kastet på de her terningene og dyttet på leken og alt mulig sånt, fordi jeg ville gå rundt og interagere med dem. Og så dultet jeg bort og fant den her og seg selv etter hvert. Så det virker som, altså hvis det er en indikator på hvordan spillet, kunne disse approachet på hvordan spilleren skal ta i bruk spillverden, så viser jo det også at dette her kommer til å være ikke så veldig handhold de meste parten av tiden. De vil gi deg, altså ingen fortalte oss at vi skulle sammenlige uglene. Nei. Det var jo bare noe som man forsto etter hvert, fordi vi fikk en ugle tidlig, og vi så vi kunne legge den på. Ja. Så det er veldig, de forteller det ikke eksplisitt, det er veldig mye altså, insinueringer, men det er lett å forstå. Du får ikke vite noe særlig før du er kommet til at
du kan gjøre noe med det. Men også det med å åpne døren, for eksempel. Mm-hmm. Når du er full, altså, når du må opp på ting og sånne ting. De hinter til det ganske tidlig, men så er det bare, åja, jeg må høyere opp, så du finner ut av det selv. Så det er veldig lite før du må gjøre noe. Da forteller han, ja, nå kan du åpne inventoryen din. Den fikk vi jo ikke før. Neida, det var aktuelt at vi skulle gjøre noe med den. Yes. Men da tar vi jo på den siste delen, så jeg alltid spør jeg og nei hva vi tenker om dette her når vi skal spille videre. Så hva tenker du, jeg eller nei? Altså, jeg har sagt jeg ganske lenge på det, så jeg er mer spent på hva du tenker. Ja, jeg synes dette var kult. Nå må jeg jo klare å trekke meg løs for Guilty Gear Strive i lenge nok til å klare å spille ferdig spill, så jeg sier jeg med forbehold om at tid eksisterer. Ja. Det er ikke et veldig langt spill. Nei. Det er det jo ikke. Nei, det pleier jo heller, altså generelt under skrekksjangeren, så pleier spillene å være rimelig contained opplevelse når det kommer til lengden, og det er jo fint i forhold til å ikke dø av hjertefeil. Ja, så vi har bare skrapt overflaten av historien, men vi har samtidig kommet ganske greit inn i spillet. Ja, har du en estimat på sånn cirka hvor langt spillet vil vært? På en full gjennomspilling? Jeg lurer på, med den døren nå, så tror jeg det er 4 ting. Ja. Så vi skal finne av sånne minner. Ja, det var jo det som vises der. Ja, så da, vi er opp mot halvveis. Ja, ok. Mener jeg hvis jeg ikke husker helt feil. Det kan jeg, det er lenge siden. Og så spørs du jo hvordan du spiller. Ja, men jeg tror vi har halvparten av minnene, det tror jeg. Ja, det er jo greit, men jeg forventer jo også at pusselen blir mer kompleks, det tar mer tid etter hvert. Så selv om vi har fått halvparten av de objectivesene som vi løst har nå, så ser jeg jo for meg at spillet, altså vi kanskje har kommet en tredjedel, eller gjetter jeg? Ja. Mellom en tredjedel opp til halvveis, tror jeg, er reelt å si. Da er jo dette spillet også gjennomførbart for dere med virkelige toåringer gjerne. Alt det kan dere få spilt i løpet av en kveld eller to, hvis dere har litt sånn tid innimellom, og vil ha litt sånn creepy stemning som gjør at dere ikke ser på toåringen helt på samme måte. Men med det må vi nok gi oss for i dag, altså. I dag har vi sett på første timen av Among the Sleep av Oslo-baserte Krillbite Studio, og så er dette veldig spennende. Hvis du synes at det du har sett i dag var spennende, og du har lyst til å prøve det selv, så er det bare å komme inn på biblioteket, eller å gå inn på nettsidene våre, mitt.bergenbibliotek.no, og søke opp titelen Among the Sleep, så bare bestiller du det, og kan hente det da på ditt nærmeste bibliotek. Dette var første timen av for denne gangen. Vi er tilbake igjen om en måned. Vi har jo disse livestreamene siste torsdag en gang i måneden. Hva som blir neste spill har vi ikke helt planlagt enda, så vi finner ut av det etter hvert. Men bare følg med på nettsiden til biblioteket, på sosiale medier, så deler vi det etter hvert som det kommer. Men for nå, jeg har vært Lasse, jeg hadde med meg Helene. Takk for at dere var med. Ha det bra.